Har du en skive brød? Jeg har ikke spist på 6 dager. Jeg har ikke noe. Jeg greier ikke å stå oppreist. Kan du ikke gi meg en skive? Jeg har ikke noe, har jeg sagt. Ta denne. Takk. Men har du ikke en skive brød? Hvordan kan jeg lage brød nå? Menneskene hadde det før. De lagde det av jorda. Hør her. Brød lages av mel og vann. De knadde det sammen, og så satte de det hele i ovnen. Ja, og brødet ble laget av hvete, eller spelt. Hun har rett. Hele enger så langt øyet kunne se, fullt av hvetestengler. De var sådd, og på sensommeren begynte innhøstingen. Så bar det til kvernesteinen for å lage melet. Hva er det? Den er fra fortiden, når menneskene hadde mer enn brød å spise. De hadde andre ting også. Og den vet mer enn menneske? Den vet mye. Men vet den når røyken vil stoppe å forurense oss? Når pusten vår vil bli ren igjen? Nei. Nei, det vet den ikke. Det er slike ting mennesker vet. Det var ikke vi som skapte katastrofen. Hvorfor skal vi lide? Det var vi som gjorde det. Vi lot det skje. Har den dingsen noe å si oss om fremtiden? Den sier: gå tilbake til begynnelsen på en ny måte og bli mennesker igjen. Hvis mennesker vil at hungersnøden skal slutte, så må de gå tilbake til begynnelsen. Deres slutt skal bli deres begynnelse igjen. Hvilken begynnelse? Hvilken begynnelse skal jeg gå tilbake til? Det er det den burde fortelle oss, fordi vi vet alle slutten. Vi ser at den nærmer seg dag for dag. Hun har rett. Hvor er begynnelsen? Det er bare aske igjen der vi kommer fra. Hva er begynnelsen? Begynnelsen er i minnet. Hvem er du, dine foreldre, din linje bakover, din historie, dine røtter og ditt opphav? Det er hvor hemmeligheten vår er. Det er hva som brakte dere hit fra alle kanter av jorda. Fortell, så vi kan se hvordan det begynte.
Jeg skal fortelle den rumenske skapelsesberetningen om Firtad og Nefirtad. Jeg åpner boksen nå. Se. Se den vakre skapningen. Firtad heter den. Når den brer vingene utover, så blomstrer jorden. Abbasambetai! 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 I begynnelsen var det ingenting. Bare det store havet Abbasambetai. Abbasambetai. Hjemstedet til bror Firtad. I uendelige tider vandret bror Firtad over urfarvannet. Helt alene. Og ensomheten, den vokste bare større og større. Til slutt var den så smertefull at han skreik den ut og kastet staven i Abbasambetai. Og på staven vokste et gigantisk tre. Nede ved roten, sammenkrøllet, lå en sort slange. Hvem du? Åpnet kjeften og ut hoppet Nefirtad. Jeg din bror, men Firtad bare ristet på hodet. Nei, du kan ikke være min bror, men du kan være min venn. Min venn, ingen bror. Bror Firtad og ingen bror Nefirtad bestemte seg for å skape verden sammen. Firtad ba Nefirtad om å dykke ned i Abbasambetai og hente opp. Tre ganger forsøkte han, men hver gang han kom opp, var hånden like tom. Da sa Firtad, du kan skrape ut leiren under neglene dine og skape land av det. Og Firtad, han skapte en øy under det kosmiske treet og la seg til for å hvile. Men så kom den onde slangen og visket onde ideer i øret på Nefirtad. Du skal skyve Firtad ut av øyen, så han drukner i Abbasambetai. Og Nefirtad forsøkte å skyve, men på et magisk vis vokste bare landet mer og mer under ham. Uansett hvilken retning han skjøv. Til slutt var landet blitt så stort at den hadde fanget slangen i underverdenen. Da våknet Firtad og skikket seg forundret. Nefirtad, hva har du gjort? Nå var landet blitt så stort at det passet ikke inn under himmelvelvingen lenger. Sammen forsøkte de å presse og skyve jordoverflaten sammen. Og det ble dannet høye fjell og dype daler. Og innsjøer og myrer. Ja, helt til slutt var jorden blitt akkurat passe stor. Det uendelige havet, avgrunnen, jorda og trærne som sprer røttene sine vidt og bredt og støtter opp universet, og denne krigen som ikke vil stoppe, var den over og var den under, det gode og det onde, bror og ikke bror, det alltid den samme historien. Den samme krigen og den samme helten som brenner jorden og menneskets sinn. Det det samme overalt. Og hvor du fra? Polen. Ordet polanie kommer fra det tidlige slaviske ordet polmark eller åker. Din historie handlet om Firtad og Nefirtad. Min handler om Svaruk og Veles.
Langt oppe i nord, hvor de gamle sitter rundt bålet, ville de alltid fortelle slike historier. Myter. Løgner. Sannhet. Hvem vet?
Hvor kommer du fra, kamerat? Du bringer beskjed utenfra, men har ikke fortalt oss hvor du kommer fra. Jeg holder det skjult. Nå for tiden er det viktig å holde sin identitet skjult. Det er sant. Det er slik vi har gjemt oss for hverandre. Alle tenker bare på seg selv og sitt ego. Ego? Det er sant. Mennesket var skapt til å leve for hverandre. Som steppeulvene, elefanten og løvene i syd. Dyr vet hva samvær betyr. Mennesket har til tross for all sin visdom glemt dette og tenker bare på seg selv. Millioner av mennesker med millioner av egoer. Hvem kan virkelig si at de stoler på andre? Fiender er overalt. Alle prøver å rive øynene dine ut. Vi må ta tilbake hva vi har mistet. Vi må ta tilbake samværet og ta vare på hverandre. Skapelseshistorien. I begynnelsen hadde ikke begynnelsen begynt. Det var tomt.
Det var stille, det var ingenting. Og all denne tomheten, denne stillheten, det kalte de for Ginnungagap. Nord for Ginnungagap så lå det en verden av is, snø og kulle. Sør for Ginnungagap så lå det en verden av varme, ild og lava. Og der de to verdenene møttes, da begynte det å drippe. Og det drippte, og det drippte, og det drippte, og det drippte, og det drippte masse vann. Og ut av alt dette vannet så ble det skapt en kjempe. Yme het han. Han var så svær at det vokste et troll ut av armen og en hjorte ut av beinet. Og Yme, han lå og svetta om natta. Og ut av all denne svetten så ble det skapt en jomfru som Yme lå med. Og de to fikk et sekshodet troll. Og verden var skapt, men det var jo kun ondskap. Nå måtte jo kjærlighet og varme også komme. Det fortsatte å dryppe, og det dryppte, og det dryppte, og det dryppte. Og nå ble det skapt ei ku. Audhumla het hun, med spener og hjul, og Yme forsynte seg grådig av melka. Og Audhumla, hun gikk og slikket på saltstein. Og en dag så kom det frem hår. Det kom et hode, og til slutt sto det en hel mann der. Bure het han. Og Bure, han ble far til Odin, Ve og Ville. Og Odin, Ve og Ville, de drepte Yme, slakta han opp. Beina ble til berg, skallen ble til himmel, håret ble til skog, og blodet, det ble til en sjø. Ve og Ville og jeg, vi gikk langs sjøen og så på alt det vi hadde skapt. Da fløy det to tømmerstokker i land. Og Ve og Ville og jeg, vi ga de liv, vi ga de form, og vi ga de forstand. Og det var de to første menneskene, Ask og Emla. Og Ask og Emla, de ble plassert i Midgard. Mens vi gudene, vi slo oss ned i Åsgard. Hvis dere skal reise til Åsgard, så må dere gå over Bifrost, Regnbuebroen, og forbi Heimdal som vokter den. Og kommer dere inn i Åsgard, så vil dere møte alle gudene. Tor og Frøya, Frøya, meg og kanskje Loke. Men ser dere dere godt om, så vil dere se et kjempetre, Yggdrasil. Selve livstreet, som brer sine grener ut over hele verden. Og når livstreet er friskt og grønt, da er verden frisk og grønn. Thank you.
hele værande. De skar skier. Skull var den tredje. Grunnlaget for planeten vår har oppstått av blod og offer. Den ene etter den andre. Den ene mer redd enn den neste. Inntil verden kommer til en slutt og smuldrer bort, akkurat som Ymir. Verden har kollapset gang på gang. Og akkurat da den var i ferd med å forsvinne, ble det gjenfødt. Så ikke mist håpet. Kaos, ild, katastrofe. Alt historier av kaos, ild, katastrofe. For en verden vi født inn i. Godt sagt. Et barn født av kjærlighet. Kjærlighet mellom mann og kvinne. Finns det ikke en historie om en slik kosmisk fødsel i denne verden? Ah, selvfølgelig finns det en slik historie, mine damer og herrer. Jeg skal fortelle historien om Aurinome, den italienske historien. Har dere hørt om Aurinome? Nei, ikke hørt om. Hun står jo der borte, Aurinome. Hun visste ikke hvor hun skulle sette sine vakre føtter, men så kom landet til henne. Og hun danset en vakker, forførende dans. Skapende dans. Alle fjell, alle hav, alle trær og blomster og alt gress.
på ryggen. Og ikke minst fuglen som flyr med fjær opp i luften. Og alle de firbente og de tobente. Og alle skapningene ønsket å gå opp på Olympus. Godenes høyde. Da hørtes en stemme. Det var slangen. Det er jeg som har laget alt dette. Alt dette er mitt. Da Aurinomo hørte dette, så skalv jorden. Himmelen riste. Og hele universet dirret. Aurinomo pekte på slangen og sa, du kan krype tilbake til hullet ditt og bli der og aldri komme ut igjen. Hvis du kommer ut, skal hver eneste skapning knuse skallen din. Og sånn skal det være fra nå til evig tid. Menneske.
Elaske, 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 Zeus inntok tronen og ga ny orden til hele verden. Harmoni. Folket forsto nå hvordan samfunnet var indelt. Hvem skulle man respektere? Og hvem skulle man offre til? Nå ble fortiden tokete. Alt ble glemt. Så mange år har gått, så lang tid, og mye sorg har rent gjennom kroppen. Og nå i mørket er all gnist av håp borte. Men sangen er alltid her, og kan høres. Åpne opp hjertet og sjelen din. Oran Mår synger i deg. Reiser vi til Irland og hører den keltiske historien. I begynnelsen var det ingenting. Det var et dypt, uendelig mørke og en evig stillhet. Og i denne evige stillheten vokste det sakte frem en lyd. Og lyden var Oran Mår. Og Oran Mår vokste til en sang. Og ut av sangen ble det en sjøhest født. Og den ble til hvitt skum. Men Oran Mår sluttet ikke å synge. Hun fortsatte å synge. Og det ble bare flere og flere sjøhester. Og det ble til hvitt skum. Og til slutt hadde hun sunget hele havets eksistens. Så ut av sangen dukket en kvinneskikkelse opp. Og det var Lavra, den hvite elgamle. Og Lavra synger på himmelens eksistens og jordens eksistens. Og det hvite skummet på sjøen, så det flyr opp i luften og blir til 1 000 000 000 av stjerner på nattehimmelen. Og en stjerne faller til jorden og danner øygrupper. Og der Lavra vandrer, vokser det hellige stedet frem under føttene hennes. I den eldgamle himmelen. Det er et grønt sånn. Og et kjempediger tre vokser til. Og der føles gudene. Og gudene, de lever i de usynlige rommene. Og de sitter der og lytter til Lavras evige sang. Oi! Og Lavra, i drømmene hennes, faller regndropper
og blir jorden fruktbar. Og hun synger liv i kvinne og i mann. Og hun synger liv i andre skapninger også. Ja, i raseriet henne. De kjempende født. Og de vandrer på jorda. Og de blir til digre fjell. Der de setter seg til å hvile. Urhavsmelodien, ordene vår, fyller skaperverk i dag med guddommelig harmoni for alle som lytter. Ja, slik var det at det begynte fra stillhet, etterfylt av en lyd, så ble det en melodi, og så ble det en sang. Og det lagra den hvite eldgamle som sangen, og hun synger himmelens eksistens, hun synger jordens eksistens, og hun synger jorden til liv. Så hvor går vi? Hva kan vi lære? Livet på jorda vil alltid forandre seg. Planetene snurrer i universet og påvirker oss. Problemer vil alltid oppstå. Vi er kommet på jorda for å leve og utvikle oss. Skal vi løse problemene på kloden, må vi holde sammen. Livet på jorda vil alltid forandre seg. Men det er vi, kun vi, som kan løse problemene. Men dere, da kan vi jo ikke sitte her på rumpa. Da må vi jo komme oss ut. Se om vi kan gjøre noe. Gi litt kjærlighet og få litt kjærlighet. Gi litt varme og få litt varme tilbake.